Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og det her er uke nummer 3 av bloggserien vår i november, der vi tester ut forskjellige livsstiler, og den uka her så har vi levd som veganere. Det gikk ikke så bra, for å være helt ærlig. Vi begynner med å vise dere hva vi har spist, men vær litt advart, fordi at det har ikke blitt så mye filming av maten den uka her, eller de dagene her, fordi vi har fått måltider til å vare veldig lenge. For eksempel, vi hadde en chili, og den fikk vi til å vare over 2 lunsjer og 2 middager, eller hva det ble for noe. Så det har blitt litt lite filming av maten, men vi kan i hvert fall begynne med det vi har filmet. Velkommen til dag 1 som veganere. Vi har den kalde, hva heter det, havregrøten som vi lagde i går. Den er i vloggen fra søndag. Ja, så da skal vi bare ha på litt rosiner. Man kan også ha banan oppå, men det har ikke vi. Det har vi ei. Mest fordi at vi har bare ikke banan. Så da tar vi rosiner i stedet. Rosiner er veldig godt, da. Det er veldig godt, i hvert fall til havregrøt. Jeg skal ikke ha sånn på. Du vil ikke ha mer sånn på? Nei, takk. Guro tar litt mer sånn agavesirup på. Mandag morgen, og det her er frokosten min. Jeg skal bare spise et rundt stykke, og så har jeg most en halv avokado oppå, eller til sammen. Det er en kvart avokado på hver, og så har jeg bare tatt litt pepper på. Tirsdag, og det har vært veldig, veldig greit å ha den kalde havregrøten i kjøleskapet, for at den har holdt så lenge. Så i dag så tar jeg siste rest med en halv banan oppå. Jeg synes faktisk den havregrøten her er bedre med banan oppå enn rosiner. Da har vi frokostsmoothien der, og så har jeg også lagd, det ble ekstra. Så da fikk Pia med seg til mellommåltid på jobben også. Ene mellommåltid jeg skal ha på meg på jobb er en sånn Rema 1000 salte cashewnøtter. Jeg har også en smoothie på jobben som jeg kommer til å ha som det andre mellommåltidet mitt, og til lunsj har jeg tatt meg litt rester fra chilien vi lagde i går, som er da vegansk selvfølgelig, og så et rundstykke, som heller ikke har noe melk eller egg eller noe sånt, smør eller noe sånt noe i seg. Det her blir da lunsjen til Pia. Tomatene, de var ikke så fine, så jeg fikk ikke brukt dem, men jeg tok litt rester av tacosausen fra i går i stedet. Også litt gul paprika, bare for å få litt farge. Så da skal jeg rulle den sammen og pakke den inn. Det er tid for et mellommåltid. Jeg har tatt fram litt røde druer. Jeg liker røde druer best. Ok, jeg vet det er kjedelig, men jeg tar til lunsj i dag, så tar jeg og spiser restene av havregrøten som stod i kjøleskapet. Jeg spiste litt av denne her til frokost, og nå skal jeg ha resten til lunsj. Det er søndag, og vi skal spise en hjemmelaget vegansk chili til middag. Og så har vi bare noen rundstykker til, som også er veganske selvfølgelig. Dette er en oppskrift jeg og Guro har kommet opp med selv, så det skal bli veldig spennende. Tid for middag. Dette er vegansk mac and cheese som vi fikk i veggisboksen. Den chilien her har holdt kjempelenge. Det har liksom vært nok til lunsjer og middager, så i dag så tar vi den til middag. Så jeg har bare varmet den opp på nytt, og så skal jeg nyte litt mer vegansk chili, for den her er utrolig god. Her er dagens middag. Vi skal ha taco i dag. Så dette er en taco-løfse med babyspinat, agurk, tacosaus og gul paprika og avokado. Som kjøtterstatning så har vi brukt dette vegetarian taco mix med sojaprotein. Jeg har smakt den her før. Jeg skjelver, det er derfor det rister så fælt. Jeg har smakt den her før, den er veldig god. Så da bare tar vi på den. Altså det smaker mest tacokrydder egentlig av den her, så det er jo så den er veldig bra. For å si sånn, jeg hadde forventet at denne uka her skulle komme med sine utfordringer, og det har den jo. Ja, jeg trodde ikke uka kom til å bli så
ille som han har blitt. Altså, det her er ikke noe for meg. Nei. I det hele tatt. Ikke meg heller. Og jeg mener ikke det her som noe negativt mot de som er veganere, eller noe som helst. Det er bare at det er ikke for meg. Jeg har merket det at jeg har ikke hatt matlyst de dagene her. Jeg har ikke hatt lyst til å spise, for det er ingenting som er fristet, unntatt chilien vi lagde, men den liksom ble jo tom. Pluss at under hele november, egentlig, mens vi har holdt på med det her, så har vi fått en veldig sånn forkjærlighet for wraps. Ja. Med ting oppi, men det blir jo mye av det samme, på en måte. Mm. Og jeg, altså, jeg er mektig imponert over de som er veganere, og som klarer å leve og ha variert kost, og som faktisk som klarer å finne ting som du på en måte, ja, som du blir glad i, da. Mm. I det, jeg har ikke lyst til å si lille, for du kan spise utrolig mye. Altså, jeg tror det at det her er et klassisk eksempel på hvordan 4 dager ikke er nok overhovedet. Fordi at vi rakk ikke å få testet ut nok forskjellig mat. Og som jeg sa, liksom, altså, jeg hadde ikke lyst på mat. Nei. Altså, jeg har vært liksom sånn, nei, jeg gidder ikke, liksom. Vi er inne i en veldig travel periode, ja. Hvor det er mye som skjer, og det er sånne ting, sånn at det å på en måte må tenke så mye på måltider, mm-hmm. Det blir en ekstra ting i hverdagen som vi på en måte kanskje nå har prioritert ned, og jeg skal være første til å innrømme at jeg har ikke spist vegansk hele uka, fordi at jeg har rett og slett glemt meg. Første gangen, det var allerede på mandag, fordi da var jeg stresset etter jobb, jeg var kjempesulten, og så måtte jeg rekke legen innen en time, og så jeg måtte da liksom vite at jeg skulle frem og tilbake, fordi at kanskje TMI her, men jeg skulle levere en urinprøve hos legen, så jeg visste at jeg hadde dårlig tid, så det var liksom litt frem og tilbake på apotek og sånn, og så var jeg på ryggesenteret, og så tenkte jeg, Råde bakeri, jeg kjøper meg en bolle, og så spiser jeg denne bilen på vei til dit jeg skulle, og i det jeg sitter og spiser bolla i bilen, så ble jeg sånn, nei, altså, boller har egg, mest sannsynlig, sikkert melk og smør, og masse ting som ikke man skal spise når man er veganere. For jeg tviler på at det var en vegansk bolle. Da skal du ha flaks. Ja, sånn at, og da ble jeg sånn, nei, nå er jo alt ødelagt. Så tenkte jeg, nei, alt er ikke ødelagt, det var én bolle. Pluss at det her er et eksperiment fra min og Gurus side. Men jeg skal si det, at jeg har lyst til at jeg og Gurus skal prøve det her, en gang til, ja. Senere. På nyåret en eller annen gang, om det blir allerede i januar eller når det blir, det skal jeg ikke si noen ting om, for jeg har ikke helt funnet ut hvordan video på en måte timeplanen skal se ut neste år. Så jeg vil ikke si noe at liksom, i februar så skal vi gjøre det her, men jeg vil gjøre det her på nytt. Jeg vil at vi skal ta en hel uke, og passe på at vi gjør en del research først, at vi har en litt klarere plan før vi går inn i det, og prøve en gang til, fordi at det vil jeg faktisk gjøre, men akkurat nå så, jeg var ikke i rette tankestedet en gang til å klare å nyte de siste 4 dagene, og vi har på en måte, vi har ikke spist, altså det har vært kanskje 2 ganger som vi har glemt oss, men, og det er bare fordi at vi har vært i farta, og vi må få noe mat nå lenge siden vi har spist, og så har det blitt at man kjøper seg bare et eller annet, men det har vært på en måte den greia der, og så blir det liksom sånn, jeg har jo hatt sånn skikkelig på følelse at nå skuffer jeg de som ser på videoene våre, for vi har ikke fått til det her. Men igjen, det er et eksperiment. Noen ganger så funker det, noen ganger funker det ikke. Denne uka her har det ikke funket. Sånn er det bare. Og jeg gleder meg nå litt grann til å ha litt grann fri før vi begynner på glutenfritt til søndagen, fordi at jeg må bare slippe akkurat den der stresset som jeg har nå med maten. Og heller tenker at vi prøver det her igjen senere, og får det til da. Fordi at det er ikke nødvendigvis det at vi ikke klarer å kutte ut ting fra maten vår. Det har bare blitt litt for mye å tenke på, er vel enkelt tingen. Og vi var jo så heldige at vi fikk 2 blader i posten av en som heter Martin, som sendte det til oss. Og det er fullt av gode oppskrifter som vi da kan, når vi får litt bedre tid på oss, prøve ut og teste. Pluss at vi skal bruke dem til å finne noe mat på lørdag-videoer, fordi at det her var 2 blader som vi virkelig hadde sett fram til å prøve ut oppskrifter og sånne ting. Men vi har nesten ikke sett hverandre de 4 dagene heller. Så det er liksom litt den der greia med at plutselig
for jeg jobber, Guro er sammen med Petter, og at det har blitt på en måte litt grann den der at vi har ikke fått vært sammen for å spise, og det er da man kanskje får bruk for disse store oppskriftene, for jeg kommer ikke til å lage et svært måltid bare til meg selv. Så vi skal planlegge det litt bedre neste gang, vi skal passe på at vi begynner litt tidligere og gjøre litt mer research, og vi skal bruke lengre tid, sånn at vi skal sette av lengre tid til at vi skal være veganere, sånn at det er mer enn 4 dager. Vi har også lov til at vi skal prøve oss på en uke som laktosefri, så da kan vi jo kanskje, det her kan bli bloggserie en gang til, det kan vi gjøre. Hvor vi kan prøve flere ting, jeg vet ikke hva det finnes av ting der ute, men vi finner ut av det. Sånn at det her er absolutt noe vi kommer til å prøve igjen, og så får vi bare si bedre lykke neste gang til vårs. Fordi det har vært veldig interessant, selv om det kanskje ikke har gått like bra, så har det vært veldig interessant å gjøre det. Pluss at vi fant en oppskrift, holdt jeg på å si, vi har funnet opp en oppskrift som vi kommer helt klart til å lage flere ganger, selv om det ikke er kjøtt inn, og det er den chilien som dere så på videoen i går. Og pluss at vi har funnet ut at vi liker linser. Ja, woohoo! Vi lærer noe nytt hele tiden. Så det er ikke totalt tap, men det har ikke gått like bra som vi egentlig ville at det skulle gå. Nei. Men vi begynner på nytt på søndagen med glutenfri 4 dager, og så håper vi at dere har lyst til å fortsette å se på denne bloggserien her. Nå skal vi da altså leve som glutenfrie fra søndag, altså i dag, til og med onsdag. Da reiser vi til London på torsdagen, så vi skal avslutte da glutenfrie uka, som vi kaller det, før vi reiser, og så ser dere hvordan det går da om en uke. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker denne videoen her, og så snakkes vi i morgen. Ha det!